Palme? Ben, les kosler. Hei, der var den påsen. Velkommen, Michael Gauvin og Elin Linde Fagerbakke. Tusen takk. Takk, takk. Kosler å være her. Gi de en skikkelig applaus. Og for å si det sånn, jeg tror ikke applausen blir mindre etterpå, for det gleder jeg. Vi har en god halvtime I vente da med å høre noen spennende historier. Først bare veldig kort, det skal komme en litt fyldigere presentasjon, men helt kort, Elin, hvis du skulle si noen ord om deg selv, hvem du? Hvem Ja, jeg fra Vennesland, kan ligge og si det med en gang, og så bor jeg på Flekkerøy, gift med Geir, jeg to jenter, en svigersønn, jobber I Kvinner I Nettverk og Salem Misjonskirke. Det vil jeg... Den begynnelse, den begynnelse. Flott, Elin. Michael? Ja, hei, jeg heter Michael Gavin. Jeg født og oppvokst I Sør-Afrika. Gift med Camille og har to gutter som gir litt liv I heimen. Flyttet til Norge I 2004. Du prater bra norsk. Disse to, Vennesla, det kommer mye bra fra Vennesla. Elin, du kommer akkurat med fly fra Sør-Afrika, men når du traff han så sa du, oi, det har jeg akkurat vært. Ikke akkurat, men det ikke så lenge siden. Elin, du sier så leder av Kvinner I Nettverk, og jeg vet ikke om alle kjenner til, men Kvinner I Nettverk det en stor organisasjon for kvinner. Samler tusenvis av kvinner I hele Skandinavia, det Norge, Sverige, Danmark og Island og og driver arbeid I Israel, Island, Bangladesh, Mosambik, Grønland. God husk. Flere, sikkert. Ja, ja 12 nasjoner utenom Norge. 12 nasjoner utenom Norge. En enorm organisasjon som betyr masse for så mange samlet I forrige måned. Stinn Brakke her inne til en konferanse. Til inspirasjon. Ja, kan du si noen få? Hva det kvinner I nettverk har som mål? Vi har jo litt forskjellige mål, men jeg tenker to hovedting. Det ene å vi ber veldig om at det de som kommer på de tingene vi arrangerer, at de må møte Gud. Så vi tror jo at den personen som får et personlig møte med Jesus, den personen får et godt liv. Og mange av de som kommer har jo allerede tatt imot Jesus, og da jo også det neste steget I forhold til dette å være frimodige, bli utrustet til å leve hverdagen, klare hverdagen for den slags skyld. Så det det ene, inspirasjon, fornyelse og liv til tjeneste, og det andre at vi har et, vi sier vi står på det ene beinet, og det andre beinet misjon. Så vi tenker vi blir nødt til å dele ut noe av det vi selv har fått. Og da tar vi jo med oss team rundt forbi og mange de som har lyst til å få lov til å prøve seg på forskjellige ting og være med på spennende ting. Kvinner I nettverk, det verdt å sjekke ut utrolig bra. Jeg har fått mye inspirasjon gjennom nettopp Kvinner I nettverk. Du sier, Elin, at det dreier seg om et personlig møte med Jesus, som den store forskjellen. Det ønsker dere å lede kvinner inn I. Også når de har kommet inn I en personlig relasjon, så ønsker dere at de skal få hjelp I et vekstliv og virkelig bli mer og mer kjent med Jesus og hva det kan bety. Så da det store spørsmålet om dere har noe personlig forhold til Jesus, dere to. Det vil vi tro dere har, og det har vi lyst til å høre litt om. Marike, kan vi ikke begynne med det? Har det alltid vært sånn at Jesus, det har vært det litt fra livet ditt, og det som har med Jesus å gjøre? Tenker du på meg? Nei, jeg svarer på det spørsmålet. Når jeg var 7-8 år gammel, så døde moren min av kreft. Både hun og min far er kristen, og hun var kristen også. Men det at hun døde, det førte til at I løpet av tenåringen så havna jeg egentlig så langt ifra Gud som det går an å være. Var ikke spesielt interessert, og det endte opp med at der jeg endte opp var at kristendom det var kun en krykke for de svake. Det var mitt forhold til det I hvert fall. Jeg trengte I hvert fall ikke noe Gud, og trodde ikke at han fantes en gang.
Så en mor og far som tror på Jesus, som dør mor når du 8 år, da var det liksom ikke at Jesus var god og dette var levende. Nei, det er vanskelig å få en liten gutt å tro på en god Gud når mor plutselig forsvinner. Og hun var syk i veldig lang tid, så hele, ja, nå er jeg bare 2 år oppover, så hun handlet livet om sykdommen. Og da var det vanskelig å tro, altså. Og det førte til at, ja, jeg endte opp der, jeg endte opp. Ja, nå sitter du her og folk har kanskje mistanke om at du skal snakke om Jesus etter hvert, men det gikk ikke liksom sånn, når du var 9 år så var det liksom Jesus det store, men hva skjedde videre opp gjennom ungdommen og voksen? Ja, som sagt, i løpet av tenåringen så havnet jeg langt vekk fra alt som handler om Gud. Når jeg var 19 år, så bestemte jeg meg for å søke lykken i England. Det var, alt dette skjedde i den perioden hvor apartheid ble avskaffet. Og da jeg hadde en kjæreste, og vi flyttet til London sammen. Til London, var det? Ja, i England. Og vi skulle søke lykken der. Vi gifte oss etter hvert. Og ting gikk egentlig veldig greit på sørlandsk vis, alt var greit, men det var virkelig det. Jeg hadde ingen, det var ingen sånn behov, sånn sett, noe åndelig behov, men det hang et eller annet igjen fra barndommen, skal vi si. Du delte med meg da at du hadde faktisk behov for å bevise at kristendommen var ikke, det var løgn, det var tull, og du ble kalte det ateist? Var liksom... Ja, det var ikke noe sånn organisert greie, men jeg gleder meg til å treffe kristne og prøve å bevise for dem at det var bare tullet hele greia. Men som sagt, det, i svake øyeblikk så var Jesus egentlig, han plager meg. Jeg husker til og med jeg sa en gang til min far at kunne ikke han bare be til Gud og si at han må slutte å plage meg, fordi det var egentlig bare irriterende, som er en rar ting å si for noen som ikke trodde. Men likevel så sa jeg det. Og det var litt sånn at det var alltid en eller annen gatepredikant som måtte stoppe meg og prate med meg, og det ble rett og slett bare irriterende. For å si sånn, du fikk ikke fred, altså. Nei. Og det skal vi høre mer om. Men Elin, også... Hvordan var det med det? Hvordan har din oppvekst vært i forhold til det med tro? Så jeg vokste opp i en heim som oppmuntret oss til å gå på søndagsskolen og bar med oss. Og så jeg har alltid kalt meg kristen. Så jeg føler meg heldig på den måten at jeg får lov til å bevare troen. Og så hadde jeg besteforeldre som jeg vet bar veldig for oss alle sammen, barnebarn og de som de hadde rundt seg. Og plenty av kristen tilbud på Vennesla. Det var jo det, vet du, som jeg hadde vokst opp i Vennesla Frikirke, og det var jo nydelig søndagsskole og junior, og vi hadde et ungdomskor på, jeg tror vi var oppe i 110 medlemmer en periode, så det var jo veldig mye bra. Men det som skjedde i hvert fall med veldig mange av venner mine, det var at de mer og mer, eller egentlig oss alle sammen, vi begynte egentlig å... Og ja, fikk jo liksom, stilte jo litt ungdomsspørsmål og voksne spørsmål i forhold til tro, og mange valgte seg bort i den tiden. Så det synes jeg var veldig, det var jo veldig kjedelig og krevende egentlig, fordi at det var et eller annet som holdt meg igjen da, fra å bare slippe taget. Og det tror jeg var tanken på at jeg hadde fått med meg at det var 2 utganger på livet. Så det tror jeg var det som liksom hjalp meg til å henge igjen og ikke slippe taget sammen med alle de andre venner mine da. For da var det liksom tanken på det neste liv, men det var ikke det at det var så utrolig godt å være kristen, altså. Hvordan opplevde du det å ha Jesus? Ja, altså det var, det var noen lyse øyeblikk, vi hadde jo noen fine korture og, godt å høre. Og var på noen leir og noe sånn, det gikk litt frem til og ble bedt for, så det var fint og sånn, men det festet seg liksom ikke, egentlig ikke så godt i hjertet på meg, og det var nok det som var mitt problem, at jeg visste mer i hodet enn jeg visste i hjertet, og ble litt slitsomt, og så prøvde jeg å være snill jente, og det var ikke det letteste for meg heller. Sånn at det ble stadig vanskeligere å være kristen med frimodighet, kan du si, for den ble veldig dradd og følte liksom ikke helt den passet inn i idealet, så det var litt tungvint for meg. Men allikevel da, som sagt, så slapp jeg liksom ikke taget på troen da, og så vokste nok en lengsel
inn i meg at det må nå være noe mer. Og så husker jeg at jeg så noen personer. Og ikke vet, jeg tror bare at, at Gud brukte de på den måten. Men jeg tenkte så på det, så tenkte jeg, du har noe som ikke jeg har. Og det var kristne. Så tenkte jeg, hva er det du har for noe? Så det gjorde man, du ser, og det skapte. Det var ikke som det våkna en sånn litt en lengsel inni meg. Et noe mer. Så da gikk jeg på møte og gikk med denne stille lengsel som ikke jeg vet om jeg i gang hadde satt veldig store ord på. Men så opplevde jeg når jeg var 17 da. Bare da fikk egentlig. Du en erfaring som ja, gjorde da med det. Satt jeg på et møte, og det var jo liksom sånn litt... sånn som her egentlig og opplevde bare mens jeg satt i benkaden at noe skjedde en liten etasje ned og da skjønte jeg liksom med hjertet hva Jesus hadde gjort for meg og opplevde at jeg var elsket sånn som jeg var og det var en Guds lykke for å si det sånn, det var veldig godt å kjenne på det at han tok med meg råd og råd og det som var, ikke sant og så fikk jeg lov til å kjenne at jeg var både sett og elsket på samme tid. Og jeg vil si etter den erfaringen der, så har livet mitt tatt en annen retning da. Elin, går det an å si forskjellen? Altså det var en erfaring, var det noen nye tanker, var det en annen forståelse av hva det egentlig vil si å være kristen? Eller var det en ren følelse? Det var veldig mange ting, for det ene var at altså, du hadde liksom hørt om Gud, og du hadde jo trodd på Gud, men plutselig, jeg husker jeg kom ut bare i gangen der, i kirka der, og så bare, så var det akkurat som det steg opp herifra, at Jesus er glad i deg, Jesus elsker deg, og jeg nesten så jeg stokket meg selv. Tenk, hvor kom det fra, liksom? Ja. Så det var noe, så det var, og det ble en veldig sterk opplevelse, det var jo Guds ord, jeg hadde jo, jeg vet ikke, jeg prøvde jo å be fader vår, sovna midt i og leste noen kapitler, for det var jo fint, vet du. Men jeg vet ikke hvor mange ganger jeg våkna med Bibelen krøllet på puda, altså. Så det var liksom, nei, det var så tørt på en måte. Og så, etterpå det da, så det var en veldig sånn konkret erfaring for meg da, at når jeg leste Bibelen, så ga det meg noe. Det var sprellevende, rett og slett. Så den opplevelsen at Guds ord plutselig var mat, og at du liksom billig talt, og at det ga noe, det fylte noe, og det sa noe til meg, var veldig sterk. Og bønnen ble jo virkelig gøy. Plutselig var det en samtale mellom meg og Gud, og det var liksom en opplevelse at du hadde en relasjon. Det var det. Ikke sant? Plutselig så var det ikke bare en tanke om noe, men du fikk en relasjon til en person som var mer virkelig enn noe annet, nesten. Og du sa det nettopp i sted også, at du følte du var, det er vanskelig å forestille seg at du var rampet, at du var litt sånn småfrekk, eller hva du var, men jeg tror det er på det du sier. Jeg har hørt om historier. Og, så, det var ikke så galt. Så jeg kan skylde seg bare. Det var ikke så mye som skulle til, kanskje, men på noe, jeg har hørt det dele før om at identiteten din var litt som, kan jeg nå være frimodig, liksom, på en måte, er jeg nå skikkelig kristen? Altså, ble det på en måte litt også det med identitet i at han som bodde i hjertet, eller hadde det noe med... Jeg hadde på en eller annen måte fått med meg en forferdelig, sånn det som vi kaller loviskhed, altså det at, at min frimodighet og min tro på at jeg kunne være en kristen, berodde seg på at jeg hadde fått til å være snill. Og fått liksom gjort det riktige og vært sånn som jeg skulle være. Og det er klart at i uke to kanskje, i tre dager, så gikk det ganske greit, men så gikk det ikke så greit. Og så da gikk jeg jo veldig opp og ned og fikk liksom aldri helt fred med Gud eller. Fordi at jeg hadde for mye tanke på at det var meg som skulle prestere den plassen på en måte. Og det var veldig slitsomt. Og Gud, det var veldig godt å bli ferdig med det. Det var deilig det. Høres veldig bra. Så, ja. Sånn som vi pleier å si i kristne termer, nå er det virkelig opp for deg altså. Ja, det må jeg si. Det må jeg si. Det var veldig nydelig å kjenne at det var nok det Jesus gjorde. Og at jeg slapp å legge noe til på den. Det var deilig. Og dette er noen år siden, og vi må høre mer om hva som har skjedd på disse årene, for vi er jo med Jesus enda, forstår vi. Ja, det var ikke en dårlig måte, det var viktig for meg. Men Michael, du var ateist, nærmest, men du fikk ikke fred. Nei. Hva skjedde videre? Ja, altså, jeg kom med en liten punkt hvor jeg tenkte, ok, nå skal jeg lese gjennom hele Bibelen, og virkelig bevise for meg selv at dette bare er tull. Og det burde jeg aldri ha gjort. Men
Og så begynte jeg å lese litt i det gamle testamentet, og noe av det kan være litt, som de sier, litt tørt. Mange navn og datoer og så videre. Og så hoppet jeg litt til det nye testamentet og frem og tilbake. Og ja, det var en prosess. Og så, så kom jeg til 2. Timoteus 3. Hvor, og for dere som ikke vet, det er brev som Paulus skrev til Timoteus for å oppmuntre han. Og i kapittel 3 så begynner han, han beskriver hvordan menneskene vil være i de siste dagene. Og det var nesten som å se i et speil. Og det var ikke noe hyggelig lesing. Og når jeg leste det, så mot all formodning, så skjønte jeg at dette var sannhet. Og ikke en sånn postmodernistisk, relativistisk, liten S-sannhet. Dette var sannhet med stor S. Og, oi, tenkte jeg, nå har du et valg å ta. Fordi nå kan jeg se at, ok, det som står her er sant. Men du, vi står fritt til å velge. Men når du endelig skjønner det, så er det vanskelig å si nei til. Fordi det er ikke bare skremmende, men det som er lovet i Bibelen for oss som tror er helt hinsides fantastisk. Så jeg måtte ta et valg. Og så midt på dagen inn på soverommet, så gikk jeg ned på kne, og så så tog jeg imot på en litt sånn klein måte. Men, og da skjedde det noe helt fantastisk, fordi, og aldri så lite mirakel, kan du si, fordi i det øyeblikket jeg har livet mitt til Jesus, som sagt, jeg hadde vokst opp i Sør-Afrika, og jeg var nok så gjennomsyret rasist. Rasist? Ja. Og i det øyeblikket, jeg sa ja til Jesus, så var det var nesten som noen tog en propp og dro det ut av foten min, og alle de onde, vonde meninger om andre mennesker, og tanker og følelser, de forsvant. Så øyeblikkelig, og det var ikke sånn at jeg tenkte på foran, at dette er problemet med å jobbe med. Det var helt ok for min del. Du ble bare så, forandret. Det var nesten som om Jesus sa, ok, hvis jeg skal flytte inn her, så skal det grumse ut. Og det skjedde øyeblikkelig. Så det var en stor bekreftelse for min del, at dette var, det var ikke bare noe, sånn, noe jeg hadde tenkt meg fram til, men det var en sånn ordentlig bekreftelse på at dette var virkelig. Så fra skulle lese Bibelen for å bevise at dette er noe tull, så ble du bare møtt og bøyer kne og sier Jesus. Og så merker du at det skjer en forandring. Ja. Skummelt, men fantastisk. Ja, det er ikke lett for en mann som tror at han har alt på stell og går ned på kne. Det kan jeg bare love deg. Men det er godt for hjertet. Det har jo vært en historie videre etter det, så vi skal, det er veldig spennende å høre. Jeg tror vi tar et hopp, for dere er godt voksne begge to. Og Elin, du har levd med Jesus nå. Du er 50 år, du er, vi kan jo bare si det sånn. 53. Ja. Jobber full tid som pastor, som leder av kvinner i nettverk, reiser rundt, forteller. Og det å leve med Jesus, ja, du har troen. Hvordan har det vært? Altså, går det an å dele noe? Hva det er å leve med Jesus? Hva det kan bety? Du kan si, helt ifra den erfaringen jeg hadde der da, som 17-åring, som ble en sånn ble en før og etter tilværelse, egentlig. For etterpå det så hadde jeg veldig lyst til å jobbe med, skal jeg si, kristne settinger da. Nå tror jeg jo mange ikke skal det, men det fikk jeg veldig lyst til. Og fikk jo veldig lyst til å vitne mye på møter og sånn. Det var nesten ikke på ett møte uten å vitne, så jeg vet ikke. Helt, du var så begeist da? Ja, var det. Jeg kunne ikke stille, vet du. Det var det. Det boblet jo og hoppet jo på innsida og utsida alle vei, ikke sant? Så noe måtte jeg bli av med, ikke sant? Det var jo helt voldsomt, og jo gamlere blir, jo mer skjønner jeg at det var intenst. Men i alle fall så var det noe som ble lagt ned, tror jeg da. Og da tok jeg noen valg. Jeg tok bibelskole og har jobbet i det som vi kaller fulltid da, i kristent arbeid etterpå det. Og det har jeg gjort med den aller største glede,
Og jeg har liksom aldri tenkt at det skulle jeg ikke ha gjort. Altså det har vært fylt av glede, lyst og begeistring. Med det så vil jeg ikke si at det bare har vært enkelt og lett og sånn, det er ikke det jeg sier, men det har vært absolutt en grunntone av og en opplevelse av å være der som jeg synes det var godt å være. Så den, det er liksom, jeg tenker det, jeg pleier å si det i kvinnemøtene, ikke sant, at det, ok, jeg tror at en kvinne som finner Kristus, finner seg selv. Så den opplevelsen, skal jeg si, har jeg hatt, at jeg har fått lov til å være den jeg er, og egentlig med lave skuldre, tenker jeg bare, jeg er bare med og stresser ikke så mye med det, men jeg har fått lov til å gå den veien som jeg føler Gud har leder. Så ikke et prestasjonsliv, men et relasjonsliv, rett og slett. Ja, absolutt. Som gjør noe med det, så du blir mer og mer den du er skapt til å være. Ja, jeg synes det har vært veldig fint. Jeg kjenner meg komfortabel med det, og spennende ser det, og jeg liker utfordringer, så det passer godt i dette yrket, synes jeg. Men det er veldig fint. Men skjer det automatisk at, ja, jeg vil bli kristen og flytter inn, og så... Eller på en måte et form for samarbeid. Hvordan skjer den relasjonen? Hvordan å si det litt banalt enkelt? Ja, jeg tror det veldig forskjellig liksom, hvordan det erfares. Derfor synes jeg ikke det så litt å bare si at det sånn skjer det. For det er nesten like mange måter som det menneske. Men for min del så tror jeg nok at jeg kan kjenne i ettertid at jeg gikk med en lengsel og trengte og ropte nok i hjertet mitt et noe mer. Og det svarte Jesus på forunderlig vis. Men det er ikke alle som har en sånn før- og etter-opplevelse på den måten, men det prosesset, jeg tror det går egentlig mer på at den har et åpent hjerte, at den sier ja. Og et minste lille ja liksom, fra våre hjerte er et stort ja fra Jesus på en måte. Så han ser til hjertene der vi er, noen går liksom, jeg sier noen, du føler at de forfølte liksom helt bøtte med vann i høyet på en gang, mens andre står under en stille strøm på en måte, hvor det bare sakte men sikkert vokser på seg. Og jeg har nok vært mer, selv om det var en veldig sånn før- og etter-erfaring der, så er nok, vil jo si at veldig mye har vært en prosess, så det går tid, og det tar mange valg, og det tar mange erfaringer, og det tar år, ikke sant? Men det er en opplevelse som har vært i en relasjon med Jesus. Og jeg vet jo, du snakker om at Guds ord er levende, og hvordan det blir. Så jeg vil tro at du leser litt, og ber og snakker til henne, og holder det samme med kristne. At det, Det er jo liksom, litt sånn støkt in church, jeg vet du, i det yrket mitt, så er jeg jo sammen med veldig mye kristne. Ja. Så du får litt åndelig mat rundt forbi. Ja, du har liksom de sånne pastor som snakker om at vi må gå ut, mens vi er de eneste som nesten ikke gjør det, ikke sant? For alle andre er ute hver dag blant folk. Blant mennesker, både kristne og ikke kristne. Så det er klart jeg er sammen med mye kristne, og kjenner at det har vært noe av min arena. Og det synes jeg har vært veldig fint på alle måter. Men Elin, jeg tenkte også på, for det å vokse og modne som kristen, vokse i relasjonen på en måte, bli mer og mer kjent med Jesus og hva det liv innebærer, så vet vi at da er det viktig, akkurat som en trenger vanlig mat for kropp for å vokse, så trenger en åndelig føde. Og i den forbindelse, så har jo du vært med på å starte bibelskoler med ungdom i oppdrag, vært leder for bibelskole. Og kan ikke du si litt om høsten faktisk, hva du har tenkt? Ja, det er jo litt spennende, men det kan jo si, du egentlig så svarte jeg kanskje på det jeg spurte om, det er klart at det er veldig viktig å både lese og be og være sammen med kristne for at dette livet skal vokse frem, så det vil jeg bare si det. Men til høsten, vet du, i 1990 så startet Geir og meg sammen med noen andre da, ungdom i oppdrag, Skjærgårdsheimen. Det vil si at vi var egentlig... Flekkerøy, vi kjøpte egentlig Skjærgårdsheimen i 94, vi ble... Klepp Leirsted, noen som vet hvor det er henne. Det leide vi og pusset opp og hadde de første bibelskolene i. Og så flyttet vi her til 94. Men nå hadde vi liksom kjent at det rykket litt i hjertet igjen i forhold til Skjærgårdsheimen. Mannen min jobber der noe hele tiden, men det har jo vært i mye annet. Så neste år så tar vi altså det steget sammen med Lone og Dag, som er misjonær i India. Og så skal vi lede DTS-en på Skjærgårdsheimen igjen i 2019. Så det gleder vi oss veldig til. Så det er 25-årsjubileum siden vi startet og kjøpte Skjærgårdsheimen. Og vi skal rett og slett lede den, selvfølgelig også sammen med mange ungdommer. Men vi skal stå i bresjen for den, og den, det blir bra, folkens.
Det blir veldig bra. Elin, vet du, jeg gikk på den skolen I godt voksen alder. Jeg var passert 40, bodde I byen og så pendlet bare ut på dagtid. Det kan virkelig anbefales. Og ta og sette av litt tid, hvis du har anledning til et halvt år, ta et dypdykk for å høre Elin undervise og mange spennende forelesere. Og ble virkelig kjent med Jesus. Ufattelig god investering. Så, og ekstra spennende ser det jo nå til høsten. Da, jeg synes jo det. Vi har toppet I forhold til undervisningsrekk og sånn. Vet du. Vi har jo hatt, vi har jo vært I farta I 30 år, så nå har vi bare spurt inn. Ja. Og folk har sagt ja til å komme. Så jeg bare sier det. Hvis du har anledning til å legge av 13 uker på høsten, som del, eller vi kaller noe som deltidsstudent, da bor du hjemme og går på skolen, og så har vi jo selvfølgelig mange som bor der ute. Så... Så har det vært gøy å se det. Jeg tror det blir veldig bra. Her vil jeg anbefalinger gitt. Michael, du har... Ja, du har fortalt om ledere med... Jeg vet ikke hva det hoppet det her. Det går bra det. Nå får vi ha litt mannfolk igjen. Du ja, bøyde deg for Jesus som 22-åring, og du har passert 40, du også? Ja, eller ikke 50. Hvorfor er det 20 år siden? Ja. Snart. Så ble du mer og mer kjent med Jesus. Du vokste en relasjon med han. Men fortell litt livet videre og hva som skjedde. Ja, så veien videre. Det første som skjedde var jeg hadde blitt overrumplet, skal vi si. Og så, men det var kanskje ingenting I forhold til sjokket som hun var gift med fikk. Fordi det var... Hun delte livssynet mitt, og så plutselig gikk vi I to veldig forskjellige retninger. Så... jeg tror det var innen et år så en dag så kom jeg hjem fra jobb og hun var ikke der og hun hadde flyttet ut og så flyttet hun inn med en som hun hadde truffet på byen så det var sånn takk for at du ga livet ditt til meg Michael, vær så god det var en pris å betale ja, det var en pris å betale hun var ikke klar for at nei så det var en tøff tid Men det gikk ikke fryktelig lang tid før jeg plutselig traff en norsk ei I London som var like vakker innvendig som utvendig. Og, det var nydelig sagt. Ja. Det pirket litt interesse det der, så jeg begynte å prate litt sammen med henne, og vi gikk på en date eller to, og så plutselig var vi gift. Hun bodde I Kristiansand. Ja, hun fra Kristiansand, og et år etter vi gifte oss, så flyttet vi tilbake, eller hun flyttet tilbake, fulgte med på Lasse til Kristiansand. Det var I 2004, og nå har vi to gutter, som sagt, Samuel og Aron. Men ja, livet med Jesus, det som jeg liker, at når vi blir frelst, så ser Jesus allerede resultatet det. Men vi ikke der enda. Det en reise. Og vi går sammen med han, og av og til snubler vi. Og noen ganger så det mer snubling enn going, men sånn kan det. Kan være noen rakker av og til ja, til Jesus. Ja. Det det. Og han har... Du har vært enn andre, altså. Ja. Og han har ikke lovet oss noe dans på rose heller, og Camilla har en veldig spennende historie å fortelle, og det må hun få lov til en eller annen gang, Men vi kan si at begge to tog med en del bagasje inn I ekteskapet, og vi har hatt noen gode år, noen dårlige år, som alle ekteskap kanskje. Til og med har måttet kjempe ganske hardt for at det ikke skulle ta slutt, rett og slett. Og det jeg tenker der de, I forhold til, jeg tenker alltid på sånn romerbrevet 8:28, fordi hvis ikke jeg hadde gått gjennom det som jeg gikk gjennom med hun første og oppleve det svike når ting har vært på det verste dette mange år siden nå så det ikke noe nytt men når ting var på det verste så visste jeg at jeg visste hvordan det var å bli sviktet på den måten og jeg skulle aldri gjort det Så Gud kan, Rombrevet 8:28, det der det står at Gud får det, egentlig kort fortalt, siden jeg ikke kan sitere, men han får alt som vi gjennomgår til å virke til det gode for oss.
Og det betyr ikke nødvendigvis at alt godt, og skilsmisse ikke godt i Guds øyne, eller, og det ikke godt for de som går gjennom det, men han kan bruke det. Han kan bruke alt vi går gjennom. Så vet jeg at du... Du satt her på et møte, og så fikk du et lite spark i leggene av kona di, for det kom noe info ja. Her. Fordi at det var, det prosesser, ikke vel? Og ja, ja, ja. Så vil du gjerne hjelpe deg litt. Det ja. litt hurtig prosess, tror jeg, eller jeg vet ikke, men ja, hva var det som skjedde? Nei, prosesser. Vi er glad i prosesser. Jeg er ingeniør, så prosesser bare helt topp det. Men nei, det en liten prosess, og så nå er jeg 42. Og som mange andre, spesielt menn, så... Jeg vet ikke, jeg hadde kommet til en plass i, både i ekteskapet og i livet, og spesielt i forhold til Gud, hvor jeg var litt sånn, ikke sant, du leser om de store kjemper i Bibelen, og hva de opplevde, og hva de gjennomgikk, og det var litt sånn, ja, er dette det livet som vi er lovet? Det var litt sånn, jeg vet ikke. Litt layback. Ja, litt sånn daff ja. Egentlig, og litt sånn layback, og alt var på stell, og som de fleste menn så hadde en grei fasade, et skall som jeg levde på innsida, skal vi si det, maske, og når du flytter til et nytt land, det ikke så, alltid så lett å skaffe nye venner og sånn, men jeg har noen venner, og livet var ok, men ikke en sånn, jeg følte ikke at det gikk fra seier til seier, for å si det sånn. Og så, en dag, så sto Øyvind Langelandsvik her oppe på en søndag, og han fortalte om noe som hette 4M, og manndomsprøven. Og da tenkte jeg, aha, manndomsprøven, og da fikk jeg et lite spark i legen fra Camilla og sa, du, dette bør du si litt mer om. Du, før du sier mer om det, ja. Skal vi snurre filmen? Ja, vis den videoen vi så. Vi har en film på litt over et minutt, som heter manndomsprøven, og skal da se, dette har du vært med på. Kan vi få et brød? Ja! Dette ser vi ikke damer i byen, men har det noe med Jesus å gjøre, og hva jeg forteller? Nei, men grunnen til det her er egentlig å be dere å bli en kamille, og sparke noe menn i leggen. Fordi det, jeg vil si, at dette, i forhold til egentlig hele mitt liv, så er det nesten et sånn før og etter manndomsprøven. Hva skjedde? Ja, vi kan ikke si for mye. Fordi en stor del av det er det overraskelseselementet, men du er ute i skauen, skal jeg si, 72 timer som det stod, og jeg tenkte at dette blir greit, jeg er mye ute og kjempe og i god form, så jeg tenkte at det fysiske, ingen problem, men det jeg glemte, for det handler ikke bare om det fysiske, men det handler om det mentale, og det handler om det åndelige. Og det er litt rart at jeg sitter her, fordi vi begynner på torsdag kveld, og på søndag så stod jeg igjen etter denne manndomsprøven og var fullstendig knust. Hele det der manneskallet, det var vekk.
Och det var dritubehagligt. Nej, det var inte koseligt. Det var nog en kosetur. Men det var positivt, jag fortæller. Man får säga sånn, når jeg kom hjem på søndag kveld, så begynte jeg å fortelle Camille litt, og så begynte vi å prate. Og vi har aldri pratet sånn. Vi pratet nesten hele natten lang, og i løpet av den samtalen så begynte bare lys å komme på. Bang, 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 det ene etter det andre. Så jeg dro fra mandagsprøven på søndag kveld, og det var litt sånn, nei. Og så på tirsdag så ringte jeg, eller sendte en sms til Fredrik, som lederen, og sa at du, jeg vil melde meg med i 4M som crew, og hjelpe andre menn til å oppleve det. Fordi for at Gud skulle ta meg videre, så måtte han ta vekk det som jeg hadde bygd opp selv, og det gjorde han. På en fantastisk, vond, forferdelig måte. Som, men det, det er en utfordring. Det er ikke noe sånn kos-campetur hvor vi skal ha det kjempegøy. Det er en utfordring. Og du må tørre. Du må tørre å ta sjansen. Og det vi ser, at veldig mange menn, de verer seg litt. Det er ukjent. Du får ikke masse informasjon. Men dere kan få til mye. Så bli en Camille, spark de i leggen og si, bli med siste helg i april 2299 kroner og det verd 10-15 000 eller 50-100 de vil aldri se seg tilbake så din kone er glad og sendte deg på mandagsprøven ja, hun går rundt og prøver å overtale alle. Hun snakker bare det sånn, du vet, det sånn kvinner og du er glad, du er jo ja. Jeg ble forandret når jeg var 22 og ble forandret igjen når jeg var 41 så jeg er litt sånn jeg gruer meg litt 62 jeg vet ikke hva som kommer til å skje da Michael, dette er sterkt å høre ja. Så du er blitt rett og slett det som Elin snakker om i starten når hun er med Jesus så blir det mer og mer den jeg er skapt til å være og det skjedde også med det du hadde bygd opp noen skall i løpet av livet og ja. Det er hvor Gud er god og han gikk opp og han vet hvor han skal føre oss og han søker for at det skjer Hvis vi er med, og hvis vi vil. Og det ikke alltid behagelig. Du, dere damer som tenker nå, mannen min, dette skal jeg se om jeg kan få lurt han til, eller prøve på en eller annen måte. Kanskje til og med våge å gi det som julegave, eller jeg vet ikke. Du kjenner mannen så godt om det går eller ikke, men ikke vel. Det står i hvert fall en gjeng med flotte mannfolk som har vært gjennom manndomsprøven. Etterpå i vestibylen på infostanden sammen med damer i byen når det kommer på venstre side så ser dere damer i byen flagget der står det en gjeng som kan informere litt ja det er bare å komme og spør du får ikke masse svar, men bare spør da kan jeg jo se om det virker som den rollrette mannfolk som er på plass og som alltid kunne ha drømt om at min mann liksom så, nei men få litt informasjon og kanskje få telefonnummer så de vet hvor de skal Men dere to, hjertelig takk. Dere har virkelig fortalt om, personlig om livet deres, og gi deg en god anbefaling om Jesus, for han veldig glad i damer i byen, og takk skal dere ha. Selv takk. Tusen takk. Nå er vi så heldige at vi skal få høre Elin, så hun skal bare få gå direkte på når vi har fått vekk noen av disse møblerne, så vil hun holde en appell for oss. Takk skal du ha, Elin. Ja, veldig gøy å få lov til å være her. Jeg er jo bare sånn absolutt superfan av damer i byen. Jeg synes det helt fantastisk. For en farve i alt det fine som skjer i byen, så det synes jeg damer i byen stråler ekstra fint. Jeg synes det fantastisk. Så tusen takk for at jeg fikk lov å være her i kveld. Og så har jeg lyst til å bare lese en... liten historie fra Bibelen, det står i Lukas 15, fra vers 11 og utover, så det er noen vers.
Men mens jeg leser, kan du kanskje prøve å leve deg litt inn I denne historien. For denne historien forteller Jesus for å fortelle de som satt rundt han noen poeng. Jesus sa, en mann hadde to sønner. Den yngste sa til ham, far, gi meg den delen av formuen som faller på meg. Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt og dro til et langt borte. Der sløste han bort alle pengene I et vilt liv. Men da han hadde satt alt over styr, kom en svær hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Han gikk da og tok arbeid hos en mann der I landet, og mannen sendte ham ut på markene for å gjete svin. Han ønsket bare å få møte seg med de belgene som grisen åt, for ingen gav ham noe. Da kom han til seg selv og sa, «Alle arbeidsfolkene hjemme hos min far har mat I overflod, mens jeg går her og sulter ihjel. Jeg vil bryte opp og gå til min far og si, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn, men la meg få være som en av leiekarene dine.» Dermed brøt han opp og dro hjemover til sin far. Da han enda var langt borte, fikk faren se ham, og han syntes inderlig synd på ham. Han løp sønnen I møte, kastet seg om halsen på ham og kysset ham. Sønnen sa, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn.» Men faren sa til tjenerne, «Skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på ham. Gi ham ring på fingeren og sko på føttene. Og hent gjøkalven og slakt den, så vil vi spise og glede oss. For denne sønnen min var død og blitt levende. Han var kommet bort og funnet igjen.» Og så begynte festen og gleden. Her har vi en historie, en lignelse som det kalles I Bibelen, der Jesus ønsker å si noe til disse som rundt ham. Og her, litt lenger ned I historien, så står det om en annen sønn som var hjemme på gården der. Så her har du en far, og du har to sønner. Og så har du en sønn som svært så frimodig, vil jeg si. Det jo ganske nebbete, om man kan si det på godt ved en dødskål det på seg. Og så driver oss og spør om arven før faren var død. Altså arven, det var det samme som nesten regnet faren som død når han gjorde det. Så det var veldig frimodig. Men faren han ga han arven og sendte arven med han ut på den vandringen som denne dag gutten hadde bestemt seg for å gjøre. Det står at han reiste langt bort. Det står at han sløste bort alt han hadde fått. Det kom en svær hungersnød I landet, så det skjedde veldig, veldig mange ting rundt denne her gutten som tenkte han skulle ut på egen hånd og leve livet. Han endte opp som en gjeter, og han endte opp som en grisegjeter, og ikke bare var han en gjeter, men han endte opp med å faktisk måtte spise den samme maten som disse her grisene spiste. Men så står det noe interessant der etter hvert, så står det, da kom han til seg selv. Så på et eller annet punkt I livet til denne gutten, så står det at han kom til seg selv. Så jeg vet ikke, hadde han levd I egen lille boble? Hadde livet bare tatt ham på en måte? Årene hadde bare gått, tida hadde bare løpt, ting hadde skjedd, han hadde sikkert venner så lenge han hadde penger enn jeg med. Men så kom hungersnød, så kanskje hadde han mer enn nok med å finne mat. Ikke vet det. Eller kanskje hadde han etter hvert bare mer enn nok med å overleve I denne grisebingen. Ikke sant? Altså, vi kan sette tankene I sving. Hva var det som egentlig skjedde, og hvor lang tid det var, det står det heller ikke. Men på et eller annet punkt så står det I hvert fall det at han kom til seg selv. Og så begynte han å tenke. Så begynte han å tenke på det han hadde hatt. Så begynte han å tenke på faren og familien sin, og på gården han kom ifra. Men så I samme åndedraget der, så sier han noe om noe som hadde skjedd I hjertet hans sitt. Som jeg sa fra begynnelsen, så når han reiste hjemme ifra, så var han jo dønn sikker på at han var sønn. Han var ikke I tvil I det hele tatt om at han var sønn I huset. Han var jo så sikker at han spurte til og med om arven, ikke sant? Mens når han nå på en måte kommer til seg selv, så han ikke så trygg lenger. Han sier, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Og jeg fortjener ikke lenger å være din sønn. Ser du den vandringen han hadde? Han hadde gått fra å være egentlig hjemme og trygg, og hadde identitet som sønn,
til plutselig så hadde livet tatt ham på en vei hvor han ikke lenger kjente seg som sønn, men som en tjener i hjertet sitt. Han sier her, jeg fortjener ikke lenger å kalles en sønn. Men så tok han allikevel sjansen, for han vågte å gå med den der tjenerholdningen sin på en måte hjem igjen. Han snudde fra det livet han var i, og så satt han av seg hjemme med den følelsen av å være, jeg kan i alle fall være en tjener der hjemme. Men så står det at når han da kom nærmere seg hjemme, det står faktisk mens han enda var langt borte, så fikk faren se han. Og så fort han så han, så bare kastet han seg, kan du si, av gårde, og sprang imot han. Han står at han løp imot han og kastet seg over han. Og så kommer jo guttens erkjennelse i møte med faren. Skammen, skyldfølelsen, alt som hadde skjedd, alle følelsene. Han hadde gjort så mye som var imot både hans egen samvittighet, og han hadde visst det veldig godt, han hadde gjort skam på familien. Og så han bare sier, far, jeg synder mot himmelen og mot deg, og jeg fortjener ikke lenger å kalles din sønn. Men så er det akkurat som faren bare ignorerer det. I hvert fall så står det ikke hva faren svarer direkte på det utsagnet. Det står bare det at faren sa til tjeneren, som da hadde tydeligvis følt med faren ut og etter han der, så sier faren til tjeneren, finn fram de fineste tøyet. Og ta de på han. Gi han en ring på fingeren og sko på føttene. Og hva betydde dette her? Han kom jo hjem, han lukta garantert gris. Han var ikke noe syn. Han var barføtt, han hadde sløst bort hele arven, ikke sant? Livet hadde gått rett vest for han egentlig. Men så sier denne faren, han ser denne forkommende, jeg ser for meg den forkommende gutten kommer hjem igjen, så sier bare faren, få på han nytt tøy. Kle han opp denne gutten min. Og så sier han, gi han ring på fingeren. Hva var ringen symbol på? Det var arveretten. Så han fikk arveretten tilbake. Og en tjener gikk uten sko, men en sønn gikk ikke uten sko. Så han sier, ta på han sko på føttene. Stell i stand fest. Slakt gjøkalven. For han som jeg trodde var død, han er blitt levende. Han som jeg trodde var borte for alltid, han er kommet hjem igjen. Og så tenkte jeg med meg selv, hvordan er min og din vandring i dette livet? Og jeg tenkte, hva skal jeg dele til alle disse flotte damene her på damer i byen? Så tenkte jeg, kanskje noen kan kjenne seg igjen litt i denne sønnen. Nå tror jeg ingen her sitter i en grisebinge, og det er sikkert ingen som kan identifisere seg med den elendigheten som han her var i. Men det som jeg har kjent selv at jeg kan identifisere meg i, det er det at livet, det tar meg av og til på en reise. Det tar meg ifra, for eksempel, når jeg var barn, og var sikker på at jeg var et Guds barn, og hadde søndagsskolen, og hadde barnetroen, og ba fader vår, og ba sammen med foreldrene, og jeg tenkte, jo, jeg er jo en kristen, jeg er jo et Guds barn. Til at livet tok meg et sted der jeg faktisk overhovedet ikke var sikker på om jeg var verdig til å være et Guds barn lenger. Ikke sant? Og kanskje du har gått enda litt lenger, ut, og så vet du med deg selv, nei, jeg er ikke lenger sikker på om jeg er et Guds barn. Jeg vet ikke om jeg lenger kan fortjene å kalles en Guds datter. For dette er jo en bilde egentlig på Gud som far, som Jesus ønsker å illustrere her. Ikke sant? Så tenker jeg, der har jeg kjent at jeg kunne identifisere meg, selv om jeg ikke har sett en grisebing, så ser jeg at jeg kan identifisere meg med denne sønnen, at jeg faktisk flere ganger i livet har gått på en vandring i hjertet mitt. En åndelig vandring ifra å være helt sikker, til å være mindre sikker, til å være veldig fortvilet. Til å virkelig bare måtte gå på kne, holdt jeg på å se, eller snakke med noen og spørre og finne ut av ting, hvordan er det egentlig stelt? Ikke sant? Men så ser vi her at denne herre gutten, han tok faktisk allikevel sjansen, selv om livsveien hans sin hadde ført, han skal si, på avveie. Og jeg kan tenke sånn selv at, ok, kanskje du kjenner at du har vært litt på åndelig avveie.
Du har sagt ifra deg noe. Kanskje det var alt for lovisk. Kanskje du følte du ikke passet inn. Kanskje du kjente at nei, dette faktisk ikke noe for meg, for det bildet som her nå ser av den guden de snakker om, det ser i disse menneskene her. Hvis Gud ligner på disse folkene her, så skal ikke jeg ha noe med han å gjøre. Jeg hadde en sånn opplevelse en gang jeg jobbet med rusmisbrukere. Og jeg hadde om Guds fars hjerte. Og jeg la ut om Guds fars hjerte, vet du. Ikke sant? Og jeg ga mitt beste på det. Og så var det sånn 5-10 minutter inn i undervisningen, så er det en av guttene som stopper meg, og han rakk jo på henne for å si det sånn. Så bare kikket han meg, og jeg kommer aldri til å glemme det. Vi satt opp i en gapahuk oppe på Hånemyr her. Så sa han det, så sa han, Elin, sa han, at hvis Gud så mye som ligner på min far, så vil jeg ikke ha noen ting med han å gjøre, sa han. Ikke sant? Så det er en vandring. At man har opplevd noe av noen som på en måte blir som et dekke mellom Gud og oss. Det kan være foreldre, det kan være kristne. Det er mange, vi har vaksinert veldig mange faktisk gjennom de siste 10 årene. Vi har vaksinert dem med et bilde av Gud som faktisk ikke er sant. Så vi har klart å male et vrangbilde av Jesus. Vi har klart å male et vrangbilde av Gud til mange mennesker. Som jeg ber til Gud om at vi som er kristne nå, vi må få lov til å være med og male et nytt bilde av hvem Jesus faktisk er. Og Jesus ligner på denne faren her, faktisk. For det vi ser her hos denne faren, det var det at han var oppsøkende. Jeg tror han stod der og speidet hver dag. Jeg lurer på om han kommer hjem igjen. Så ser han på det, så står han og speider etter. Han er oppsøkende og ser. Lurer på om han kommer til å snu denne veien igjen. Jeg lurer på om han kommer til å finne hjem igjen. Og det er jo fantastisk å tenke på at Gud er en oppsøkende Gud. Han er en Gud som ser etter oss. Han er en Gud som venter. Denne pappaen her, han venter på gutten sin. Han kunne være død. Han kunne være borte for alltid. Men han venter. Så selv om denne gutten ifra å være sønn og til å ende opp som en tjener i hjertet sitt, så hadde ikke det samme skjedd i farens hjerte. Han var fremdeles far. Han var fremdeles gutten hans sin. Ikke sant? Og det er også godt for du og meg å tenke på at Gud, han har ikke mistet interessen for det. Han har ikke mistet kjærligheten for det, uansett hvordan din livsvei har vært. Uansett hva livet har gjort med deg, om du har vært en kristen hele livet, og har ramlet ut på ting som ikke du trodde skulle skje det, eller om du på en måte har vært en kristen, men har kommet bort ifra Gud, bare du kjenner ditt eget liv. Men det som er helt sikkert, det er at Gud har ikke glemt at han er din rette far. Og han har lyst til at du skal få kjenne hvordan det er å komme hjem igjen. Hvordan du skal få lov til å kjenne hvordan det er å bli kledd opp på nytt. Jeg tror helt sikkert det er en eller to eller flere som kjenner at de godt kunne rive av seg et plagg som er betilskittende, enten av egne handlinger eller av andres handlinger imot oss. Og da få lov til å komme i møte med Gud som far, som faktisk sier, ta på nytt tøy. Kle opp på nytt igjen. La hun få vaske seg, la hun få stelle seg opp igjen, gi hun en ring på fingeren, gi hun verdigheten igjen, gi hun sko på føttene. La hun få plassen sin tilbake som en datter, og ikke bare da en biologisk datter, ikke sant som vi kan tenke i vår verden her, men du får lov til faktisk, og vi får lov til å kalle oss for en Guds datter. At vi har faktisk en far som venter, og som elsker å se oss komme hjem igjen. Og jeg tror det at det er mange på min alder, litt yngre enn meg, og eldre enn meg, de har fått med seg en arv hjemmefra. De begynte livet, og de hadde fått med seg en arv akkurat som denne gutten her. Og jeg er overbevist om det her i kveld. At der sitter noen som har fått med seg en arv. De har med seg en barnetro. De har med seg et eller annet av en åndelig arv som du har tatt med deg ut i livet. Og så har kanskje livet tatt deg på så mange forskjellige veier. Men inni der så finnes der noe av arven igjen. Og da har jeg bare lyst til å utfordre både meg selv og dere som hører på til å våge å tenke at det er mulig å snu og komme hjem igjen. Og da tenker jeg ikke bare dersom du ikke er en kristen i dag, men også hvis du er en kristen, men er på drift, du er på en vandring, du har opplevd ting som jeg har sagt,
Du har opplevd noe som gjør at du på vei bort, og identiteten din som datter har begynt å bli skyggelagt, det har begynt å slukne. Men selvfølgelig også hvis du kjenner at jo, jeg faktisk så bærer noe av en arv her inne. Det var liksom noen som viste meg Jesus en gang. Det var noen som ga meg noe som hadde med Gud å gjøre, og jeg bærer det i hjertet mitt. Da tror jeg faktisk at dette kan være en kveld hvor du skal få lov til. Jeg skulle ønske du kunne se den voldsomme gleden det ville være i din himmelske fars ansikt når du snudde rundt og vendte nasa hjem igjen. Det du vil se, det at han kommer i løvens mode. Det du vil se, det at han vil kle deg opp på nytt. Det du vil se, er at han vil feire og glede seg over at akkurat du fant veien hjem igjen. Skal vi ta oss og bare be litt grann før vi går inn i avslutningen av møtet? Far i himmelen, jeg bare takker deg for at du er her hos oss. Og jeg takker deg, far, for at jeg har fått lov til å møte deg som en god far, som en far som tilgir, en far som gir nye begynnelser, en far som fryder seg så over det som i dag, at nåden dekker det som ligger i fortiden av Jesus. Takk for at vi kan få lov til å tro det i kveld, at du kan tale både fred og tilgivelse og nåde i vår fortid. Og liv og kraft og mod, Herre Jesus, der vi står i dag. Så jeg bare velsigner Jesus alle som er her i kveld, og ber om at du, Herre Jesus, skal vise oss, Herre Jesus, på dypere hjertet, hvem du er, og at du er denne faren som bærer et fars hjerte, og som venter og lengter og ønsker at vi alle sammen skal dra nær, og at vi skal følge den hjemlengselen som vi har i hjertet vårt, Jesus. Amen. Damerbyen, de har jo alltid en mulighet til å bli bedt for. Og det skjer på høyre side her. Og jeg har lyst til å utfordre deg at hvis du kjenner at i dag skulle jeg ønske at noen kunne be sammen med meg. Jeg ønsker at noen kunne stå sammen med i den livssituasjonen som jeg står i. Så er faktisk de her for deg. Hvis du kjenner at du har vært en av de som har kommet bort ifra Gud, eller at du er på drift bort, eller at det er noe som har skjedd som gjør at du vanskelig kan tenke at du fortjener å komme og være en kristen. Så jeg har lyst til, jeg skulle ønske jeg kunne ha ropt ut og malt et fantastisk bilde for deg av en far som bare står og venter, og som ønsker deg velkommen hjem igjen. Som ønsker deg inn igjen i hans favn, som ønsker deg tilbake igjen. Og ikke bare tilbake igjen, men han vil også gi nytt liv til deg i kveld. Og det er viktig for oss å tenke på evigheten. Det er viktig at ikke andre mennesker, jeg bare tenker på det. Tenk på den dagen vi skal stå innenfor Guds ansikt. Og så det eneste vi kan komme, at den såret meg, eller den viste meg det bildet av Gud, og den gjorde det mot meg, og de kristne var sånn, eller jeg har gjort så mye galt at jeg fortjener ikke å være en kristen, eller de har gjort så mye galt at jeg vil ikke være en kristen, så blir det akkurat som, jeg bare ser for meg at det blir som tomme ord bare innenfor Guds ansikt. For Jesus, han ga alt. Han døde på korset. Han bar hver synd som vi har gjort. Hver ting vi ikke fikk til. Alt vi gjorde som vi ikke skulle ha gjort. Alt vi gjorde som, ikke sant? Altså vi kunne bare stå og remse opp. Det var ingenting som Jesus ikke tok med seg opp på korset. Og det er det vi kan få lov til å komme inn for Gud med. Og tenke, ja vel, Jesus, det var nok det du gjorde. Så skal jeg legge ned min egen prestasjon. Jeg legger ned mine egne unnskyldninger. Jeg legger ned mine egne vrangbilder om Gud og mennesker, det på seg. For å en dag kunne stå med frimodighet innenfor ditt ansikt og leve evigheten sammen med det. For det er det går på når det kommer til stykket. Dette livet er egentlig kort. Om vi blir 20, 50 eller 105, så er dette livet veldig kort i forhold til den evigheten som ligger foran. Og da er det jo nydelig å leve med Jesus her. Men det er enda viktigere, selvfølgelig. Og det henger jo helt i sammen. At når vi velger Jesus her, så velger vi han også for evigheten. Så jeg har lyst til å utfordre deg på det sterkeste, å gi Jesus en sjans. For et lite ja fra deg, er et stort ja fra himmelen. Ikke sant? Himmelen roper liksom bare ja over ditt liv.
og ønsker deg velkommen hjem for første gang, eller for andre gang, eller hvilken gang det måtte være, så ønsker jeg du så velkommen hjem I fars favn. Amen. Tusen, tusen takk skal du ha, Elin. Og det var utrolig sterkt å høre. Og Gud, han oppsøkende etter oss, og ønsker å kle oss på nytt, og at vi skal få lov til å komme hjem.